Se inn i fjellene. Jeg snubler litt. Beklager for at vi sene. Kalle her måtte fikse på håret før skolestart. Ja. Ser bra ut da, Kalle. Han må følge. Har vel to timer, cirka. To og en halv, vet ikke. Hei. Kalle. Lena. Hei, Lena. Hyggelig. Lena. Jeg heter Lena, med A. Sånn, kom igjen, Lena. Hva da? Det er noen Hellstrøm-låt. Ok. Kom igjen, Lena. Ok, bare glem det. Det var mamma som satt den på før jeg dro. Den var glad. Jeg aner ikke hva du prater om. Hei, Lena. Hyggelig. Kom igjen, Lena.